Jeg heter Finn Arild Tordarsson. Jeg er 48 år gammel. Jeg bor i Sandefjord. Og jeg er døv. Jeg er vokst opp i Kristiansund, og når jeg var ferdig på videregående skole, så studerte jeg til sivilingeniør på NTNU, på NTNH, som i dag heter NTNU. Jeg var ferdig utdannet i 2000. Jeg brukte faktisk nesten 7 år på å bli ferdig med den utdanningen, som vanligvis tar 4 år. Og det var fordi at det var tøft å studere som den eneste døve i klassen. Så jeg trengte en pause på 1 år for å komme meg gjennom hele. Men jeg kom jo meg gjennom til slutt. Så begynte jeg å jobbe i et filmselskap i 2004. Og der jobbet jeg nesten i 10 år. Og da produserte vi tegnspråkprogram til NRK. Det er jo en statlig TV-kanal her i Norge. I 2013 så bestemte jeg meg for å starte for meg selv. Og da fikk jeg et prosjekt. Og da jobbet jeg for meg selv i en enmannsforetak 1 års tid. Så møtte jeg min forretningspartner, som også er døv, og vi etablerte Supervisuell høsten 2014. Årsaken til at jeg startet for meg selv, det tror jeg handler om en personlig frihet. Jeg tenker, hvis du er døv her i Norge, hvis du virkelig ønsker å starte for deg selv, jobbe med en faglig karriere, så er det veldig vanskelig å gjøre som ansatt. Jeg tror kanskje ikke det finnes noen virksomheter her i Norge som, der døve kan bli ansatt og møte en sjef, de møter kollegaer der alle snakker samme språk. At alle kan identifisere seg med hverandre, det tror jeg ikke. For selv om du er en døv som er ansatt i et firma, så tror jeg det blir diskriminering på en eller annen måte. Uansett hvor god intensjonen er. Det vil alltid være tvil. Så det blir det samme problemet her, egentlig, da, med døve som søker jobb. Og det kan hende det er galskap, at det er hørende som sitter og vurderer døve arbeidssøkere hvis den hørende ikke kan tegnspråk. Jeg synes jo det er galskap. Du må jo kunne kommunisere direkte med den du skal snakke med. Det skjer jo ikke. Det er jo det samme som i den offentlige sektoren. Nav møter døve, men de kan ikke kommunisere direkte med dem. Og det er ikke alltid det fungerer så godt med tolk heller. Altså, du må kunne møte folk som like personer. Og man må ha mulighet til å få samme tilgangen og samme muligheten. Og da tenkte jeg kanskje bare det er bedre å være selvstendig næringsdrivende. Så da gikk jeg all in. Så jeg merket at jeg har jo en voldsom frihet. Det er jo ingen som bestemmer over meg. Og det er en god smak. Til å begynne med, så hadde jo vi etablert Supervisuell, og vi begynte å ansette folk. Vi trengte folk som kunne lage tegnspråklig film. Og døve som kunne filmproduksjon. Men hørende som kan vanlig filmproduksjon, de kunne ikke vi bruke, så det ble naturlig at vi ansatte døve. Men vi hadde jo en hørende ansatt en periode tidlig i prosessen her, og han var lydansvarlig. Men han fikk en annen jobb, så nå bruker vi freelancere når vi skal lage musikk eller voice. Men enkel lydredigering gjør vi selv. Men finpussinger så bruker vi freelancere. Men alt du ser, alt som blir filmet, det visuelle, det gjør vi selv. Så da ansetter vi jo døve. For de forstår jo det de ser og det de skal klippe. Og de kan jo tegnspråk. Hvis du ikke kan tegnspråk, så kan ikke du jobbe på samme måten. Så vi trenger kompetansen å lage et godt tegnspråklig materiell. Det er jo en egen nisje.
Jeg vet at flere av de ansatte har fått muligheter til faglig utvikling. Til å få en sikker jobb, som de kanskje aldri hadde fått et annet sted. Spesielt gjelder jo det døve innvandrere, eller med innvandrerbakgrunn. Ofte så blir jo det en sånn dobbel kommunikasjonsutfordring. For tegnspråk er jo ikke internasjonalt. Så da må du flytte til Norge, så må du lære norsk skriftspråk, så må du lære norsk tegnspråk. Så ofte så møter de mange barrierer i forbindelse med både utdanning og jobb. Og vi har jo flere med innvandrerbakgrunn her, som har tatt fagbrev igjennom jobben her. Og det er ikke noe problem for oss. Altså, vi har ikke noe problem med kommunikasjonen her. Vi har jo ansatte her, som vi enkelt forholder oss til, men som andre, altså i majoriteten, synes er vanskelig å forholde seg til. På en måte vi kom inn i et vakuum. For det fantes ikke større private virksomheter med bare døve ledere, eller døve ansatte her i Norge. Men så etter hvert så bare økte det på, og vi hadde kontakt med noen døve som ønsket å jobbe i lag med oss. Og da skjedde det samme senere også. Og det er jo flere som kommer på besøk til oss, diskuterer med oss, som kanskje ønsker å starte en bedrift her hos oss. Og vi ser at døve, de har jo ikke et miljø. De har jo ikke tilgang. I samfunnet er ikke det erfaring nok til å bli etablert. Så vi ser at det, altså hverken Nav eller andre, vi begynte med kompetanse, altså vi begynte å levere rådgivning. Vi måtte etablere vårt eget firma på å kunne levere kompetanse. Og dette her drar jo med seg andre døve også. Og andre ønsker kanskje å jobbe her med oss. Så nå har vi jo rådgivning og kompetanse som vi leverer også. Jeg heter Mikael Mo, jeg er 35 år og er tunghørt. Jeg har utdannelse fra Kristiania Høgskole i Oslo. Da studerte jeg, da het det Westerdals. Jeg studerte film og TV, og så tok jeg spesialisering i klipp. Med arbeid så har jeg gjort veldig mye forskjellig, veldig mye foto. Skal jeg fordype meg inn i forskjellige prosjekter. Jeg ble kjent med en del år siden. Jeg hadde en kompis som også er tunghørt, men han har også vokst opp med tegnspråk. Så han kjente jo superhuset fra før av. Så da hadde jeg kjøpt en drone på den tiden. Og da flydde jeg drone med sannsynlig traktor. Og det hadde da superhuset sett, Finarel hadde sett det. Og var interessert i å bruke meg droneopptak. Og da snakket jeg med Finarel og Thomas om muligheten med å reie kontor. De spurte egentlig meg først, tror jeg. Og så bare endte jeg bare opp her til slutt. Så etter jeg begynte her, så har vi hatt... Jeg føler meg mye mer inkludert. Jeg føler meg mer tilpasset, egentlig, å jobbe her. Og jeg føler meg mer inkludert. Jeg føler meg, jeg vet ikke hva jeg sier, jeg føler meg sånn viktig på en måte. Fordi at hvis jeg har jobbet som sagt, på disse andre stedene med normalthørende, så er det lett for meg å dette ut av en samtale hvis det er flere som prater sammen. Og det skjer ikke her. For at hvis jeg detter ut, så henter de meg inn igjen, på en måte. Jeg er jo veldig for å bygge likestilling blant hørende og hørselshemmede, eller døve. Og jeg tenker at vi vil nok ha flere som vil lære tegnspråk. Jeg tenker at planen var jo
var jo ikke å bli eller ha en sosial profil, men jeg forstår jo konseptet godt. Og dette her gir jo en enorm positiv, altså gir jo noe. Det er jo fantastisk å kunne drive en bedrift og i tillegg bidra med noe. Når vi startet for oss selv, jeg og Thomas Blix, da tenkte vi bare at vi skulle starte et firma. Vi ville være litt sånn som de andre. Vi tenkte at ok, vi driver et firma, vi er døve. Ja vel, hva så? Men etter hvert så fant vi ut at majoriteten så på oss som spesielle. Men vi var jo ikke spesielle. Men etter hvert så skjønte vi at jo, faktisk så tenker folk at døve driver firma, det er spesielt. Men, det var greit. Den dagen vi da ikke lenger representerte noe spesielt, da følte vi at vi var inkludert i samfunnet. Og det gjør det jo faktisk ikke fremdeles. Jeg tenker at hvis jeg hadde drevet en virksomhet som bare vanlig ansatt og har hørende ansatt for eksempel, så føler jeg at kanskje jeg hadde gått glipp av følelsen av at jeg bidrar. Bidrar til å hjelpe andre døve. Til å kunne bli sett. Bevise noe. Det å kunne påvirke samfunnet. Vise at ja, døve også kan. De kan jobbe. Bidra til mer inkludering, mer likestilling. Og da føler jeg det er viktig, og det gir meg noe. Hvis jeg har gjort det lett for meg selv, så hadde jeg jo ikke hatt det fokuset i det hele tatt. Men det er verdt